Heia, i den videoen her så skal vi starte litt med fotosyntesen, se på hovedprinsippene i fotosyntesen. Vi vet jo at fotosyntesen den bruker energi fra sollyset til å danne glukose og oksygen. Dette her det skjer i to prosesser, en lysavhengig prosess og en lysuavhengig prosess. Vi ser i figuren til venstre her. Den lysavhengige først, der er det da reaktanten er i hovedsak vann og sollys og oksiderte energibærere. Så vi ser at i lysreaksjonen her da, så dannes det oksygen, og det dannes energibærerne NADPH og ATP. NADPH ligner veldig på NADH som vi finner i cellåndinga, men her er det en fosfatgruppe koblet til NAD-biten. Men den fungerer på samme måten. Det er tar opp hydrogenatomer, og på den måten så blir de mer energirike. I hvert fall de gir større muligheter til å sette i gang kjemiske reaksjoner. Ok, den lysuavhengige, som kalles innmellom mørkeprosessen eller Calvin-syklus, her er det da at energibærerne setter i gang prosesser som omdanner CO2 til karbohydrater, spesielt til glukose. Dette her skjer inne i kloroplastene, og kloroplastene de tilsvarer ganske mye mitokondriene. De har en sånn permeabel dobbeltmembran rundt seg, det vil si at små molekyler og ioner kan komme ut og inn, vann og CO2, oksygen og så videre. Inne i disse her tylakoidene, også kalt grana, eller det grana er sammensetning av tylakoidene, der foregår den lysavhengige delen av fotosyntesen. Vi ser at her er det en del molekyler som kan fange opp sollys på den måten at elektroner inni de molekylene blir eksitert, så de elektronene kan gå inn i en elektrontransportkjede, mye likt den elektrontransportkjeden som er i cellåndinga. Så rundt tylakoidene så er det en tylakoidmembran, og det er i den membranen den elektrontransportkjeden foregår. Og det her, dette her skjer, vi ser. Se på noen av antennemolekylene. Her er det tegnet litt i rosa hva som er antennedelen av molekylet. Og vi ser det typiske er da sånne veksler, enkelt- og dobbeltbindinger rundt i ringen her. Magnesiumionen i midten. Magnesium som da planten er avhengig av for å kunne danne klorofyllmolekylet da. Og så er det sånne pyrolringer rundt. Pyrol er egentlig da aromatiske ringer med ett nitrogen og fire karbon. Det er tre sånne ekte pyrolringer. Den fjerde her er ikke helt ekte pyrol. Men det er ikke så viktig her. Men altså, i de dobbeltbindingene her, aromatiske forbindelsene, så går det an å få lyset til å sende ut et elektron inn i en elektrontransportkjede. Klorofyll B ligner ganske mye på klorofyll A. Det er bare et aldehyd i stedet for metyl her oppe. Det har litt betydning for hvilke frekvenser molekyler fanger opp. Her kommer vi til beta-karoten. Beta-karoten som finnes mye i gulrot og i tomat og så videre. Og vi kjenner den blant annet som opphavet til A-vitamin. Hvis vi deler den her i to, så får vi sånn cirka to A-vitamin-molekyler. Men det er da den lange kjeden her med vekslende eller konjugerte enkelt- og dobbeltbindinger som har en sånn aromatisk natur, det vil si at de ekstra elektronene her, de flyter på en måte utover strukturen. De er ikke egentlig bare der, men de er både der og der. De flyter litt frem og tilbake, og kan fange opp sollyset på samme måten som klorofyll. Sanctofyll ligner veldig. Det er den siste som er i vanlige grønne planter, og det er de fire her en får ut hvis man prøver å gjøre kromatografi av klorofyll eller av grønne planter, så vil den få ut de fire fargestoffene her. Klorofyll AB, beta-karotin og sanctofyll. Så skal vi se på absorpsjonen av sollyset litt, for å forvirre oss. Det her er da sollyset som treffer jordoverflaten, fordelt over bølgelengder. Hvis man har fysikk 1, ser at det her ligner litt på en Planck-kurve, ikke helt riktig nok, og det kommer at en del av lyset allerede er absorbert opp i atmosfæren. Effekten fra sola tilsvarer ca. 1400 watt per kvadratmeter, men når sollyset har passert ned gjennom atmosfæren, så er det igjen ca. 1000 watt per kvadratmeter. Så
blir en del av dette her absorbert av de antennemolekylene. Klorofyllen A fanger opp i her rundt 400 i det blå området og i det røde området opp mot 700 nanometer. Klorofyll B, ikke så langt unna. Så kommer vi til beta-karoten, også i det samme området egentlig. Men beta-karoten fanger ikke opp i det mot røde området, derfor så ser beta-karoten mer gulaktig ut, eller gulrødt. Og så sanktofyll da, som også fanger opp lys i litt det samme området som beta-karoten, ikke så mye. Det vi ser her nå, det jo at vi ser, her ligger årsaken til at plantene grønne. Nemlig at de absorberer det blå lyset og det røde lyset. Det som innimellom her, det jo da det grønne lyset som blir reflektert tilbake ifra de grønne bladene. Fotosyntesen ikke så fryktelig effektiv. Oppimot 3% av sollyset kan fanges opp i fotosyntesen. Det vil si at fotosyntesen da fanger opp en effekt ja, oppimot 30 watt. Det vil si et par sparepærer per kvadratmeter. Det ikke så fryktelig mye. Solceller vesentlig mer effektive enn fotosyntesen. Så har vi også noen andre stoffer som driver fotosyntese. I alger der det en del stoffer som kalles fykopiliner, og de absorberer lys i det grønne området. Og det gir opphavet til rød og brun farger på alger. Ok, det var en liten innføring i fotosyntese, så skal vi gå videre med detaljene i neste video.